Vi ber for vårt land, vi ber for vår menighet, vi ber for alle mennesker som søker Gud på dette stedet. Olav gav sitt liv for å tegne korset ved sitt blod i vårt land og i vårt folk. Og vi hører i måten han endte sitt liv. Jesu egne ord, salig er den som gir sitt liv for sine venner.